God landsmøte. Dette blir kanskje en litt annen tale enn vanligvis. Det blir ikke så mye om ifra stortingsgruppa, selv om vi har en strålende stortingsgruppa. Det blir nok litt mer om slik jeg ser på stå i dag, og litt fremover, for det der vi skal være. Det en tid for alt. Preikaren sier det mellom annet slik. Alt hev si stund, og en tid sett av for hver tiltak under himmelen. En tid for å føast, en tid for å dø. En tid for å plante, en tid for å rive opp det som planta. En tid for å føast, en tid for å dø. Unnskyld, en tid for å rive ned, en tid for å bygge opp. En tid for å rive sund, en tid for å sauma ihop. En tid for å teia, en tid for å tala. En tid for å elske, en tid for å hate. En tid for ufred, en tid for fred. Det har vært krevjende tider innad i Senterpartiet i det siste. Etter at møtet i dag avslutta, må partiet arbeide seg sammen. Det må bli tid for å bygge opp. Jeg håper at et samlet parti vil gi den nye ledelsen si støtte. Hele partiet må bekke opp om den nyvalgte lederen. Ellers blir vi alle svekka. Som politikere kan vi ikke bare være opptikken av det hvor og en av oss holder på med. Men vi må heve blikket og se at vi er med på noe større i lag. Historien om to menn som sto i et steinbrott og hogg stein kan gi et bilde av hva jeg mener. En besøkende gikk bort og spurte den ene hva han gjorde på. Jeg hogg stein, sa han. Så gikk han bort til den andre som og stilte det samme spørsmålet. Hva gjør du på? Mann opp, han gjorde nøyaktig det samme. Men hva svarte han? Jeg bygger katedral. Hva gjør vi i Senterpartiet? Høgg vi stein, eller bygger vi katedral? Fra nå av må det være politikken som står i fokus. Senterpartiet har mange dyktige, engasjerte og kunnskapsrike medlemmer og tillitsvalgte i hele landet. De gjør en kjempejobb for partiet, for politikken, for teamet og for landet. Men noen få kan rive ned. Det mange bruker tid og krefter på å bygge opp. Tross utfordringene vi har stått i, har vi likevel jobbet jevnt og trutt for det vi tror på. Vi har fått gjennomslag. Derfor har vi også mange mektige motstandere. Partiet må stå samlet mot slike. Stadige åtak fra ulikt hold svekker meg som leder, og da blir også partiet og vår mulighet til å sette politikk kraftfullt på dagsorden svekket. Det var ikke en enkelt hending som var bakteppet for at jeg valgte å ta min avgjør 11. januar. Det var summen av alt. Derfor valgte jeg å stille min plass til disposisjon og klamre seg fast i makten. Da er ikke min stil. Kjærleiken til partiet er alt for stor til det. Vi skal både se fremover mot nye mål, og så skal vi feire det vi har fått til. Senterpartiet har fått mer gjennomslag enn kanskje noen gang i de 8 årene vi satt i den rødgrønne regjeringen. Og jeg vil nytte dette høvet til å takke alle som har vært med å dra lasset sammen. Regjeringskollega, stortingskollega, tilsette, tillitsvalgte og alle i fylke- og lokallaget. Vi har betydd en stor forskjell for mange mennesker i dette landet. Vi har utrolig mye å feire, mener jeg. Jeg er glad i å feire. Landsmøte. Det overrasker nok ingen at landbruket er noe av det som står mitt hjerte nærest. Senterpartiet har bidraget til at landbruket er landets nest største fastlandsnæring. Norsk mat har et kvalitetsstempel vi skal være stolte av. Uansett om bonden leverer kodden til felleskjøpet, lammekjøtt i Nortura eller produserer prislønne oster, er norsk matproduksjon basert på familielandbruket. Det skal vi ta vare på,
Andre har gjort dyrekjøpte erfaringer som vi kan lære av. I Danmark er familielandbruket forvitret. Landbruket er forgjeldet og eget av banker og pensjonsfond. Bøndene er husmenn på egne, gigantisk store, men ikke selv eget bruk lenger. Den nye regjeringen snakker så varmt om heltidsbonden, men det de vil ha er store produsenter noen få steder i landet. Jeg er djupt usant. Senterpartiet vil ikke sette store og små bruk opp mot hverandre. Vi vil ikke sette ulike produksjoner opp mot hverandre, og heller ikke geografiske områder. Bare slik kan vi nå målet om øka matproduksjon, god dyrehelse og god matkvalitet. Kampen om ostetollen var kanskje en av de tøffeste vi hadde i regjering. Men Trygve, vi ga oss ikke, Trygve. Vi kjempet, jeg vil nesten si, både dag og natt i lag. Og da vi om siden hadde fått gjennomslag, tok Jens Stoltenberg, Skjøtt Pedersen, Trygve og jeg hverandre i hånd i, og ga hverandre en klem. Det var alvorlig stemning i møterommet. Trygve og jeg var slitne når vi gikk ut. Men så snart døren slo att, tok Lea overhånd. Vi jublet på gangen. Vi visste at vi hadde lagt grunnlag for en ny giv i landbruket og i næringsmiddelindustrien. Vi vet hvor viktig saken er for de som har gitt oss mandatet vårt. Og vi skal ta vare på resultatet våre. Den blå-blå regjeringen skal få dugelig motstand når de vil rive ned det vi har bygd opp. Det jeg selv er mest stolt av er løftet vi har gjort for samferdsel og for å bygge landet. Det første året i regjering brukte vi mye krefter på å få Arbeiderpartiet til å forstå hvor viktig samferdsel er. For å være et ikke-tema i 2005, som bare Senterpartiet var opptikken av, ble det til en av de viktigste sakene. Og for noen resultat vi fikk til. Vi gjennomførte en nivåheving i investeringer og vedlikehold som blir stående. Bygge- og vedlikeholdsaktiviteten i Norge har aldri vært større. Hverdagen er blitt enklere, mer effektiv og ikke minst tryggere for mange i hele landet. Nå ser jeg at de andre partiene kives om å være de som er like gode som oss på samferdsel. Men den blå-blå regjeringen må strekke seg både høyt og langt for å følge opp det arbeidet vi har sett i gang. Og vi skal gi dem mer å strekke seg etter. Kjære landsmøte, vi i Senterpartiet vet godt hva det betyr for folk når kommuneøkonomien blir bedre eller verre. Vi vet hva verdier som egentlig ligger bak milliardtallet som Åslaug først kjempet gjennom, og vi andre følgde opp. Sammen med Magnhild Meltveit Kleppa og Marit Arnstad gjorde Åslaug en kjempejobb på Soria Moria i 2005. Som Jens Stoltenberg sa, ordførerraden burde starte dagen med å se seg i speigelen og takke Åslaug Haga. Jeg tykker vi skal gi disse tre flotte kvinnfolk en skikkelig applaus. Jeg mener Senterpartiet har oppnått gode politiske resultat gjennom det rødgrønne samarbeidet i året 2005-13. Disse resultatene viser også veg for fremtiden. Jon Austrheim fra mitt heimfylke stod gjennom noen stormer i partiet på 60- og 70-tallet. Det hender av stormer da også. Han var samferdselminister i den første sentrumsregjeringen som Lars Korvald leia. Jon Austrheim var mild i form i. Som partileier heldt han tale til Senterpartiet sitt landsmøte i 1973. Det var første landsmøte etter Borten-regjeringen i sitt fall. Han ble overrasket over den store applausen han fikk da han sa at partiet Høyre aldri hadde vært med på å sette på plass viktige merkesteiner for Senterpartiet i norsk politikk. Vel 40 år senere vil jeg slå fast det samme. Vi har i dag et blå-blått Fremskrittsparti, et blått Høyre og et halvblått Venstre. Jeg tykker ikke hverken det politiske gjennomslaget eller oppslutningen til Venstre og Kristelig Folkeparti i perioden 2001-2013 tilsier at vi skal velge samme veg. Vi er et stort land, men et lite folk.
Tre blaue partier mer enn nok. Senterpartiet skal være et kjempende alternativ for de velgerne som hverken er blaue eller røde. Det grønne alternativet. De som ser folkestyret som en egenverdi, som ser tillit til folk sin sunne vett og forstand. De som ser på åpenhet og retten til fri ytring som en side og samme sak. De som ser at internettrevolusjon demokratiserer samfunnsdebatten. De som føler avmakt overfor et system der ekspertvelde, direktorats uforstand og statlig embedsmakt står i vegen for den sunne fornuft og løsninger som virker i praksis. For de som ser at nasjonal selvforsyning av mat er like viktig som et sterkt forsvar. Både miljøengasjerte ungdommer og gamle oldemøre, jeg kunne ikke si bestemøre, for det er jeg selv, vet det Trygve Hegnar og andre høyre ideologer ikke forstår. Det blir ikke færre unger som svelter om Norge lett være å brødfø sine egne innbyggere. De som ser at det er viktig å sikre sosial, økonomisk og kulturell utjevning i landet vårt. De som ser at hele flokken skal med, som Per Fugelli så treffende sier det. De som ser at kampen for å ta hele Norge i bruk er både et verdiskapings- og solidaritetsprosjekt. Vi vet hva det blå-blå ikke skal forasere. Jeg har hatt uendelig mange møter med mennesker som har vist meg nettopp det, og det har gjort sterkt inntrykk på meg. For det er historiene om enkeltmennesker som ligger bak turre tal om kommuneøkonomi. Det er demente som får dagplasser, som kan leve lenger hjemme, leve lenger i sine egne liv. Det er foreldre som er trygge på at ungene deres får en god skole, en god utdanning. Det er kommuner som får råd til svømmebasseng. Og om drukningsulykker, historien om de drukningsulykkene som ikke skjer. Det er historien om idrettshaller for gamle unge, om møteplasser, og om å høre til i et lokalmiljø. Det er mye som står på spill nå. Regjeringen varsler systematiske kutt i de distriktspolitiske verkemidlene. De kutter i regionale utviklingsmidler, i fiskeri, i jordbruk og skogbruk. Og all erfaring syner at blått styre gir røde tal for kommunene. Og næringslivet heller ikke spart. Jeg var så heldig å få lov å forestå åpningen av Lofotprodukt AS sammen med Kristin Halvorsen. Firmaet var etablert i 1994 og så at gode og nye produkter, det var ikke nok. Gjennom Innovasjon Norge fikk de støtte til ny logo og design, og da skjøt salet fart. De er et godt dømme på at det går an å foredle råvarer i Norge og tjene penger på det. Hvis en evner å fornye seg. For Lofotprodukt var salgsøken formidabel. Midlene fra Innovasjon Norge bidrog til omstilling og vekst. Senterpartiet vet at midler fra Innovasjon Norge kan være helt avgjørende for konkurransekraft i en tøff marknad. Vi vet også hvor viktig differensiert arbeidsgiveravgift er for næringsutvikling i distriktet landet rundt. Vi vil støtte gründere, og vi vil gi eksisterende industri støtte til å fornye seg og vekse. Men det kan synes for meg som at det er viktigere for regjeringen å støtte opp om de som alt tjener godt med penger, og gi dem skattelette. Jeg sier det en gang til, vi skal slåss for resultatet våre. Og vi skal slåss for folks rett til å bli hørt i avgjørelser som angår dem. Kommunalministeren vil tvinge fram en sanering av mange kommuner. Erfaringene fra den storstilte danske kommunesammenslåingen er dyster. Om danskene ikke så hva det betydde for dem før, er bildet klarere nå. Nedskjæringene er mange. En sparer på lærere og sykepleiere med at byråkraterne blir flere. Skoler og bibliotek fusjonerer. En massiv skolenedlegging fører til landsbydød. Både kommuneleding og borgere, som det heter i Danmark, opplever dårligere kvalitet på tjenesten enn det de hadde før. Og da vil jeg si at det er ikke vanskelig å spare om en fire på kvaliteten.
Det ingen tvil om hva parti som kommer til å slåss hardest for at folk skal få bestemme selv. Slik sett gjør regjeringspartiet det lett for oss. De helt åpne på at det ikke fremmende for å bruke tvang. Løsningen står tindrende tydelig for dem, men hva problem vil det løse? Hva stordriftsulempe kan vi vente oss? Hva vil en storstilet og tvungen kommunesammenslåing gjøre med tjenestetilbud, med lokaldemokratiet, korpsånden, fellesskapen og fleksibiliteten vi har i dagens kommune-Norge? Så er det slik at folk flest vil ha tryggleik i hverdagen og god kvalitet på tjenesten de får. Nærleik er en viktig del av dette. Under storbrannen hjemme i Lærdal var det avgjørende at det lokale brannmannskapet kjente folk. De visste hva folk det var hus i, og hva folk som, eller hva hus som stod tomme, for det var feriehus. Folk kjente hverandre. De kunne få folket ut i en fart, for alt skjedde så innmari fort. De kunne ringe til bønder opp i dalen og få en ny med gjødselvårdene fulle av vatten, som reduserte omfanget av brannen mye. Mer enn 400 mennesker var inne til sjekk eller behandling på sykehuset. Nok en gang fikk vi se hvor viktig lokalsykehuset var når det stod på. Robust, gjentekker regjeringen, til det blir enda blåere. Slik ordet blir brukt, blir det et synonym til stort, effektivt eller sentralisert, selv om jeg ikke vil vega det siste. Lensmannskontor, kommuner, politidistrikt og brannvesen skal reduseres til langt færre eininger enn i dag. Vi vet at stort like gjerne kan bety tungt og lite fleksibelt. Ordet robust i ferd med å missa sitt egentlige innhold. Som Kjetil Rolnes oppsummerte i Dagbladet for en tid tilbake. Når noen bruker ordet robust på en motiverende, oppbyggelig eller hastemt måte, kan du bare være sikker på en ting. Noen er i trøbbel. Jeg er uroa over troen på at skjebna er fastlåst for kommunen Norge. Det er vår jobb å vise at skjebnetroen ikke har livets rett. Vi vil og skal bestemme selv. Vi kan ikke akseptere at selvstendeåret 2014 skal bli nyttet til å tvangssammenslå kommuner over hovedet til folk. Kjære Senterpartivenner, i dag er min siste dag som partileier. Det er rart. Jeg er fylt av mange kjensler. Vemod, ja. Men mest er jeg fylt av takksemd. Takksemd for den fantastiske reise jeg har fått være med på i Senterpartiet. Og enda er ikke det slutt. Fra jeg kom inn i skolestyret i Sogndal i 1991 og frem til i dag, har jeg stort sett hatt leierverv for partiet. Som tillits- eller folkevalg eller begge dele. Det har vært et privilegium. Jeg har mange rike og gode minner og mange venner fra denne tiden. Og vi har kjempet mange kamper i lag, både lokalt, hjemme i Sogn og Fjordane og i rikspolitikken. Vi har vunnet mange flere sigre enn motstanderne våre like å tenke på. Jeg sa på Kongsberg 11. januar at jeg har kjempet dag og natt for Senterpartiet sin politikk. Det har vært mitt oppdrag som tillitsvalgt. Og jeg tror at mange i Arbeiderpartiet og SV kan stadfeste at det er sant. Jeg har alltid vært tydelig på hva som er Senterpartiet sin politikk, og jeg har vært ærlig på at det å samarbeide og kreve kamp for å få gjennomslag. Så har jeg de siste månedene på gode dager få tid til å tenke gjennom dette. Jeg forstår at det finnes folk både i og utenfor Senterpartiet som synes at jeg har vært for ærlig og for tydelig. Jeg har kanskje ikke vært flink nok i det politiske spelet, men jeg vil heller være en ekte sogning som kaller en spa for en spa, enn å bli en del av et establishment med høye stetteglas og kanapéer som alltid sier de politisk riktige ting.
så er det slik at jeg i tillegg til engasjement og har temperament. Da er tidvis slitsomt både for meg selv og for de som rundt meg. Jeg har over tid opplevd å gå i motbakke som ikke tok slutt. Jeg er ikke feilfri. Og vi går også på ærlig at jeg har et forbedringspotensial nettopp her. Jeg trekte 11. januar den konklusjonen at jeg ikke kunne ta ansvar for å leie partiet videre. I dag gir jeg stafettpinnen videre til den person som partiet mener er best egnet til å leie det. Men jeg tar ikke farvel med politikken. Jeg sa også på Kongsberg 11. januar at jeg selvsagt skulle holde fram som stortingsrepresentant fra Sogn og Fjordane. I dette lå det at jeg etter landsmøtet og i løpet av våren også vil gi videre stafettpinnen i den viktige jobben i partileiningen som parlamentarisk leder til en ny person. Sett i lys av at min helsesituasjon fremdeles er noe usikker og vil være da en tid fremover, sender jeg i dag brev til Senterpartiets stortingsgruppe og ber om at det så fort som råd blir lagt til rette for å velge ny parlamentarisk leder. Godt folk, jeg gleder meg til både å være frisk og til å gå med full tyngde inn i arbeidet som folkevalg fra Sogn og Fjordane. Ikke minst vil et distriktsfylke som mitt merke konsekvensen av regjeringen sin politikk. Da gir oss i Senterpartiet både høve og mulighet til å løfte fram vårt alternativ. Sogn og Fjordane sine stortingsrepresentanter fra regjerings- og støtteparti kommer til å få merke det. Jeg har mye ugjort, både for fylket, partiet og i utenrikskomiteen. Jeg har vært kort tid på Stortinget, bare noen få måneder. Jeg vil i året som kommer være med og gi innhold til slagord om å tenke globalt og handle lokalt. Vi må trygge miljø, livsgrunnlag og matproduksjon. Vi må sikre folkestyret og fremme rettferdig fordeling. I dette viktige arbeidet er Senterpartiet del av en veksende internasjonal røsle. Sammen med miljørøsler, fagrøsler, bygderøsler og del av akademia vann vi EU-kampen i 1994. Som lag gjorde vi en fantastisk jobb. Da skal vi bygge videre på. Det er mange store utfordringer framfor oss. Heldigvis kommer det mye bra folk fra Hedmark som kan gi oss råd om hva som skal til for å løse deg. Og nå tenker jeg ikke bare på deg, Trygve. I 1936... I diktet 1936 skriver Haldensmoren Vesaas hudløst og vakkert om det å ta inn over seg det vonde og truende som radio og vise forteller om. Diktet slutter slik. Blada lagd til side, radioen stengt, stunda er kjøvende still. Barnet vårt skratter med ett, og da blir det enda mer vondt å være til. Det som trua i 1936 var helt annerledes enn det som truer nå. Men også i dag haster det med å se trygsmålet. Klimakrise, energikrise og matkrise ligger som en midgardsorm kring kloden. Det er ubalanse. Det er allereie farlig. I ryggmargen til Senterpartiet ligger nærleiken til jorda og respekten for kretsløpet. Historie vår, det er dyreslakt og dyrevelferd. Det er ren mat, naturressurser, bugnende kodden akra og svolt. Det er fisk og skipsforlis. De fortårer med å se realiteten. Vi må det. Klimapanelet sin siste rapport gir oss ikke noe valg. Det er alvorlige ting vi har ansvar for. En unge uten mat skratter ikke. Kloden har stadig flere milliarder år att å leve, men hvor mange har vi mennesker? Vi hører daglig om flaum og skred, turke og havnivåstiging. Det mest vi kan tro at jorda vil riste oss av seg. Jeg kan forstå. Mange av oss og velgeraden våre lever tett på naturen. Da vil vi gjøre i mange generasjoner fremover. Da kan vi ikke være likegyldige til det som er i ferd med å skje. Det er viktigere enn noen gang at vi tar grep for å kutte klimagassutslipp og at vi produserer vår egen mat. Vi må tenke globalt og handle lokalt. Tilgang til mat og vatten er de store globale utfordringene fremover. Vi kan ikke bo oss på å kjøpe mat fra andre til evig tid.
Velstandsauken i Kina, i India, Afrika, gjør at mer går til deres eget forbruk og mindre til sal. Landbruksareal som i dag produktive kan bli nedlagt grunn av klimautfordringene. Vi kan heller ikke tro at oljen vil redde oss, at den vil vare eller være verdifull til evig tid. Vi må ta ansvar for å skaffe mat til egen befolkning. Da kan vi ikke leie god matjord under asfalt eller bygge den ned under store varehus. Vær i sine kornpriser steg med formidable 5,2% i mars, meldde FN sin matvare- og landbruksorganisasjon. Det skjedde på grunn av været i USA og Brasil, og på grunn av geopolitiske spenninger i Svartehavsregionen. Det som skjer utenfor landet vårt påvirker oss. Vi knytt sammen, og helt bokstavelig. Det går en navlestreng til dømes mellom Norge og Ukraina. Europavei 105 startet i Kirkenes, går over grensa mot Russland og helt ned til Ukraina. Med tanken på dette bandet rykker det som skjer i Ukraina og folket der mye nærere. Grunnsynet til Senterpartiet er utjamning mellom folk og mellom land. I ei vær som blir stadig mindre, ser vi tydeligere og tydeligere sammenhengen mellom utenrikspolitikken og vår nasjonale politikk. Mat, klimautfordringene, energitilgang og økonomi binder oss sammen. God landsmøte. Haldis Moren Vesaas skrev også om de lukkelige hendene. De som går daglig fra gjerning til gjerning, som lever i vatten som tek i tre og jern, som gjør opp varme og rører vi alt som skal vekse, som stryk et dyr over pelsen og et barn over kinnet, om lukka ved å få alt kring seg til å skine. Verdiene slike lukkelige hender skaper kan ikke måles i noe statsbudsjett eller i såkalte stordriftsfordeler. Men det er få ting som gjør en sterkere i kropp og sjel. På lange hverdager, når travle hender har fått papirkutt fra de endeløse dokumenthaugene, kan det være vanskelig å se siktemålet vårt like poetiske vendinger som viser oss. Men ord i henne forteller hvor vi kommer fra, hvem vi er, hva vi slåss for, fra det helt nære til de store spørsmålene som er viktige for hele verden. Jeg er sikker på at Trygve og den nye ledningen vil leie Senterpartiet vel. Vi har mange en gjerning ugjort. Som nordtrønderen Olav Duun sa, ikke noe kvassere enn odden av en ny tanke. Vi skal kvesse både tanke og verktøy, for vi skal innatt i regjering. En av de viktigste oppgavene som den nye ledningen må ta tak i, er å lage strategi, legge strategi for å få det til. Da må vi evne både å ta vare på kapitalen fra året i den rød-grønne regjeringen og bygge et sterkt samarbeid i sentrum. Jeg gleder meg til å gi mitt bidrag til det. Jeg vil runde av med et dikt av Kari Bakke som kom fra nabogården min hjemme i Lærdal. Det er yndlingsdiktet mitt, og jeg kunne ikke tenke hverken et finere dikt eller en bedre anledning. Nå må jeg spise ørene, for dette kommer på sognamål. Diktet heter Gleda. Men så en dag, en mørk dem dag, hender det seg at vår Herre kom gangene og spurte hvordan det stod til. Jo, takk, svarer jeg. Med meg er det bare bra, men det er så mye gale ute i verden at det mest blir så ei sønd med gleda. Da smilte vår Herre, så det klarna over alle berg. Såpass sterk lyt den være, at en tåre løfte gleda så et gjøs her i verden. Det var til det hun var tenkt, sa han. Trygve, du er ikke redd for å løfte fram korte verktøy, store politiske mål eller selveste gleda. Du kommer til å bli en glimrende leder i Senterpartiet. Jeg ser frem til å være en del av teamet rundt deg på Stortinget. Sammen skal vi bygge katedralen. Takk for meg.
Ja,